Ja, i dag så var det ikke så veldig lett å ta bilder av henne her. Hallo. Skal du reise opp litt? Nei. Janis, hallo. Kom. Hallo. Janis. Opp, opp. Du får kjøpe deg. Du får kjøpe deg. Du får kjøpe deg. Nam nam nam. Nam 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 nam. Nam nam nam. Hallo. Skal du hente opp? Hvis du går opp.